De fire punktene som vi skrev opp I forrige time, den skal vi nå eksplisitt skrive ned på tavla. For jeg tror ikke de står I kompendiet annet enn indirekte. Så la oss se om vi finner en plass I kompendiet. Da kan dere selv velge hvor dere vil ha det her. Det kanskje litt plass på side 211 på tabellen. På side 211. Eller dere kan ha det på 212, der dere selv finner at dere har plass. Og det fire punkter vi skal ha. 212 enten helt nederst eller helt øverst, det bestemmer dere selv. Men det fire punkter som vi skal ha. Så vi skal skrive ned eksplisitt, som en strategi eller prosedyre på hvordan vi skal løse sannsynligheter I forbindelse med normalfordeling. Prosedyre I forbindelse med normalfordeling og finne P av Z, nei, P av X mindre eller lik X. 1, 2, 3, 4. Skriv ned dette. Dette står ikke eksplisitt I kompendiet. Finn en ledig plass på side 211 eller 212 eller deromkring. Så skriver det her ned eksplisitt. Punkt 1. Hva var det første vi skal sjekke når vi skal finne en sånn ting? Ja, jeg tror det var rett det som var sagt, så dette var så riktig at det kan du gjerne si høyt. Om ulikhetstegnet rett vei. Ja. Sjekk om ulikhetstegnet rett vei. Sjekk om ulikhetstegnet rett vei. Ja, hvis det ikke da, hva gjør vi da? Hvis det sånn da, hva da, det ok eller ikke ok? Hvis det sånn da? Da bruker vi at P av X større enn eller lik, eller bare så større enn, ikke videre. Sånn. Er lik hva for noe? P av? Ja, bra. Så en liten ting. I forbindelse med kontinuerlige fordelinger, så kan vi faktisk bare sette likhet her, både der og der. Det skal jeg kommentere på slutten av forelesningen I dag. Jeg skal bare ta det som et faktum inntil videre. Men dette jo på en måte bare komplementsetninger, ikke det? Altså enten så det det ene, enten så det større enn x, eller så det mindre enn x. Det 100% sikkert. Right? Dette stammer bare fra det faktum at arealet under grafen nødt å være 1 uansett. Så den eneren her bare at det totale arealet like 1. Greit. Punkt 2. Hva skjer når vi har kommet på rett side av streken? Hva gjør vi da som punkt 2? Når vi skal finne en ulikhet I forbindelse med normalfordeling.
Det ett ord jeg på jakt etter. Standardisering. Jeg skriver det så enkelt I. STD for standardisering. Etter at vi har standardisert, som bare betyr å gå fra X-verden til Z-verden, så kan vi havne I to situasjoner. Enten så argumentet positivt, eller så argumentet negativt. Hvis det positivt, hva da? Da vi kjører på. Da det OK. Right? Positivt, så jeg bare kjører på, da det OK. Hva negativt da? Det her jo samme som Gauss, for nå vi på rette siden, ser du. Det har vi gjort I punkt 1. Så det her samme som Gauss av minus Z. Hva det lik? 1 minus gauss av positiv. Ja. Så det to enere ute og går. Det en ener som kommer inn I bildet på grunn av ulikheten med feil vei. Det det ene eneren som kommer inn I bildet. Det den eneren som kommer inn I bildet, fordi at ulikheten eventuelt feil vei. Den andre ulikheten, den andre eneren som kommer inn I bildet, den kommer inn I bildet av en helt annen grunn. Og det har noe med om argumentet positivt eller negativt. Og I noen tilfeller, og det så vi faktisk I øving nummer 6, så kan den ene eneren gjør hva for noe med den andre eneren? Kansellere hverandre og utøve hverandre. Noen ganger kan de legge sammen hvis fortegnene blir sånn som det kan være I noen tilfeller. Men det to forskjellige enere på en måte ute og går. Den ene eneren av den grunn. Den andre eneren av den grunn. Jeg tror vi skal faktisk nøye oss med å bare ha tre punkter på en lista vår. For hva blir det tredje og siste punktet? Tabelloppslag, ja. Da vi ferdige, ja. Jeg skriver bare tabeller. Så jeg tror vi stryker den fire ned. Jeg tror det så enkelt. Dette, men nå det viktig å få litt oversikt. Dette detaljene. Når det vi skal bruke noen prosedyrer der? Dette gjelder kun I forbindelse med hva for noe? Normalfordeling og ingenting annet. Dette en normalfordelingsprosedyre og ingenting annet. Det gjelder I denne sammenheng. Ja, jeg vet at jeg må prøve å... Det gjelder I denne sammenheng, normalfordelingssammenheng og ingenting annet.
Legg merke til en liten ting nå. Det her er x-verden. Man har vi tilsvarende formelverk I z-verden. Gjelder samme I z-verden. Ja, det gjør det. Og det her jo I z-verden, og det helt lik, altså det helt samme greia egentlig. Begge disse to har basert seg på det faktum at arealet likt, ja. Begge disse to her baserer seg på det faktum at arealet en. Tenk sånne små ting som dette der kan bety så mye. De har reddet oss gang på gang. Det faktum at arealet under en graf er like en. Og det var faktisk et spørsmål de hadde på hovedeksamen I fjor. Så viktig det. Skal vi ta et eksempel? Da går vi på side 215 I kompendiet. 215. Det dreier seg om en forhandler som dreier seg om logistikk og en bedrift som produserer rør som setter sammen til gassledninger. Og det jo aktuelt I vårt nærområde. Vi har jo Nyhamna og rett I nærheten, og der det enorme mengder med gassrør som legges herifra og over til Storbritannia. Og der følgende eksempel. En bedrift som produserer rør som settes sammen til gassrørledningen. Bedriften har en maskin som produserer rør, som til en bestemt rørlengde skal være omtrent 9 meter lang. Lengden til rør produsert av maskinen med god tilnærmelse en normalfordeling. Antatt maskinen produserer rør som har en forventet lengde på 9 meter, med et standardavvik på 10 centimeter. Så hva det vi får oppgitt her? Vi får oppgitt tyngdepunktet, og vi får oppgitt avviket, eller bredden om vi har halvbredden. Altså hvor brei, eller tynn, eller smal den fordelingen Hvordan vil du definere den stokastiske variabelen I dette problemet? Hva sannsynligheten for at tilfeldig valgte rør 9,2 meter eller lenger? Ok, la oss starte med eksempel. Side 215 I kompendiet. Oppgave A. Hvordan vil du definere Hvordan vil du definere den stokastiske variabelen? Det noen som har en idé om hvordan vi skal angripe dette her? Ja. Hva foreslår dere? X, hva skal vi definere X som? Hvis vi bare tenker oss om før vi ser I kompendiet. Hva foreslår dere som X? Stokastiske variabelen. Hva foreslår dere? Ja, det har jeg vel sagt. Røret, hvordan rør? Nummer 200. X er en stokastisk variabel. Stokkvar. Og så en tilfeldig variabel, om du vil. Så det lengden av et tilfeldig valgt rør som maskinen produserer. Så det en lengde. Det kan være lurt
og ha det sånn. Lengden av et tilfeldig valgt rør. Av et tilfeldig valgt rør. To strek der, og to strek der. Er dere enige at det en hensiktsmessig variabel? Hva sannsynligheten, oppgave B? Oppgave B. Hva sannsynligheten for at et tilfeldig valgt rør er lengre 9,2 meter eller lengre? Hvordan skal vi oversette den setningen der til matematikk eller statistikk da? Hva er det de spør etter her? Ja, P av x, som en stokastisk variabel, stor, er større enn eller like, ja, for det er 9,2 eller lengre. 9,2. Ja. Skal vi bruke prosedyren vår da? Nå satte vi det opp i punkt 1, 2, 3, men vi er ikke nødt til å følge den rekkefølgen, men vi kan jo gjøre det. Så, hva er det første vi ser etter? Vi skal finne denne sannsynligheten. Hva er det første vi må se etter? Ja, er det rett vei? Nei, hva gjør vi da? En minus. Er mindre enn eller lik 9,2. Ok. Hva skjer nå? Steg 2. Hvilken verden er vi i nå? Og hvor x-verden, ja, det stemmer. Og hvor vil vi hen? Og hva gjør vi da? Da må vi sta... I forbindelse med standardisering så er det to steg. 2A og 2B om du vil. Hva er steg 2A? Ja, flytte tyngdepunktet til origo. Og på hvilken måte gjør vi det rent matematisk? Ja, bra. Det rekker fram mye på ene siden, og hva gjør vi da på andre? Bra. Punkt 2B. Standardisering så tar vi enten å skvise sammen eller utvide. Hva gjør vi her? Skviser vi eller utvider vi i dette tilfellet? Nei, det er ikke samme. Ja, men skal du dele på sigma? Ja, det skal du. Det er helt rett, du skal dele på sigma uansett. Men hva er det vi gjør her når vi deler på sigma? Skviser vi eller utvider vi? Ja, vi prøver at det blir 1. Ja, så vi starter på, og vi skal ende opp på, med andre ord, utvide. Så i dette tilfellet så betyr det å dele på begge sider, for gjør du det på ene siden, så må du gjøre det på andre siden. Så betyr dette faktisk utvidelse her, ikke skvis. Ja? Nå er det ulike tegner. Ja. Ja, hvis du går helt til stå, så er det større enn det. Ja. Veldig godt spørsmål. Det er et kjempegodt spørsmål. Jeg skal gjenta det. Og spørsmålet var følgende. Når du starter med en større enn eller lik, skal ikke det da bli 1 minus mindre enn uten den likheten her? Og som jeg nevnte, fordi at det her er en kontinuerlig fordeling, så er det ett fett om den her er borte, eller om den her er med. Det er en matematisk faktum som vi skal diskutere og illustrere
ganske snart. Og den stammer litt herifra. Forskjellen mellom en diskret og kontinuerlig. Den stammer, hvis du ser her, at når ting er mindre eller lik 2, det er jo samme som det er 3. Det er samme som altså mindre eller lik 2 pluss større fra 3 oppover, det er hele greia. For hvis det er mindre eller lik 2, så er det røde her. Og det motsatte er jo fra 3 oppover. Der skal vi komme tilbake til senere. Men i kontinuerlig sammenheng så kan vi ha alle mulige verdier, og da vil den røde og den blå akkurat overlappe. Og det betyr matematisk sett at om vi har likhet her eller ikke, om vi har med den eller ikke, betyr ingenting, fordi at det er kontinuerlig. Men jeg vil ikke komplisere diskusjonen her med dette faktum, det skal vi vente faktisk i morgen med å diskutere. Men det var et kanongodt spørsmål, men det svarer vi ikke på i detalj før i morgen. Men i oppgaven så står det at 9,2 meter. Ja, det står her, for det står 9,2 meter eller større, så det står der. Så derfor så eller større, altså 9,2 skal være med her. Så derfor skal den være med her. Og den kan også være likhet her av nevnte grunner. Ok. Så da har vi gjort standardiseringen 2A og 2B. Flytting av tyngdepunkt og utvidelse av grafen. Og hva er denne? Det er sett. Og hva er den der? 0,1. Og hva er den karen der? 9 meter. Da blir det her 1 minus P av. Sett er mindre eller lik. 9,2 minus 9 delt på 0,1. Og hva blir det? 2. Bra. Er lik 1 minus P av Z er mindre eller lik 2. Og hva er denne karen? Den blå. Det er gauss av 2. Har vi positivt argument? Ja, det har vi. Da er ikke det her noe problem. For da går vi rett til tabellen. Og har vi gauss av 2 da? Der er gauss av 2. Der er gauss av 2, og 2,0 er det der. Det er ikke sikkert dere ser det, for det er litt dårlig oppløsning, men dere ser det i kompendiet. Og da blir det her 1 minus 0,9772. Da setter vi det inn i kalkis og får 0,023. Hva betyr dette her? Hvis vi skal tolke dette her, og si det på godt norsk, så starter vi på ene sida, og så raser vi nedover. Hva betyr det matematiske uttrykket her på godt norsk, hvis vi skal tolke det? Ja, sannsynligheten for. At lengden av et tilfeldig valgt rør, er større enn eller lik 9,2 meter, er 2,3%. Kanonbra. Dette var en A-besvarelse. Kanonbra. Men se prosessen, hvordan vi gjør dette her. Vi starter bare her, og så oversetter vi term for term. P for sannsynlighet.
For at x, ja, det jo den tingen her, så vi definerte i oppgave A, sannsynligheten for at lengden av et tilfeldig valgt rør større enn eller lik 9,2 meter, er 2,3%. Hva numre? Man så et spørsmål til. Hvorfor er den sannsynligheten her, og det svaret her, et svar som er veldig nære null, altså det er bare 2%? Hvis dere har fått 99% som svar, hadde dere reagert på svaret? Altså, er vi nære 100% sikkert? Eller er vi nære 0%? Er dette her et rimelig fornuftig svar? Er dette her et fornuftig svar? Er det bare 2,3%? Er det fornuftig? Hvorfor? Ja, kanonbra! Da vil det være så bra at jeg har lyst til å gjenta det så alle hører det. At hvis vi går hit, så ser vi at halvbredden, altså bredden på en kurve her, er jo bare 0,1. Slik at de aller fleste ligger jo på 9 meter pluss minus 10 centimeter. Der ligger de aller fleste. For halvbredden er jo bare 10 centimeter. Så hvis vi tegner opp, det her var kanonbra sagt, hvis vi tegner opp den her i vanlig x-verden, f av x lik x, så det vi kan gjøre da, ja, og så har vi x her, og så har vi 5 og 10, da har vi vært 9 her, er det ikke det? Altså. Ja, det ble ikke helt bra dette her, altså, men. Så det her er myen lik hva for noe? Og hva er halvbredden her? Riktig, sigma. Sigmaen er 0,1. Altså pluss minus 10 centimeter. Så det at vi skal få 9,2 som ligger her et sted, altså utenfor der igjen. At vi skal ligge, og så litt ekstremt da. Hva er sannsynligheten for at maskinen kutter 15 meter? Det er i praksis null. Det skjønner vi. For de fleste ligger jo på 9 meter pluss minus 10 centimeter. Så det at maskinen går banan og tar klippet et rør på 15 meter, det skjønner vi, det er sannsynligheten for det er mer eller mindre null. Men det er størst sannsynlighet for å få et rør som er 9,1. Som er, hva er best guess? Hva er størst sannsynlighet for å få her? 9 meter blank. Og de aller fleste ligger mellom 9 meter pluss minus 10 centimeter. Så det at vi ligger utenfor der, er relativt liten sannsynlighet, og så bare ca. 2%. Så hvis vi har fått et svar som er 99%, da vil jeg at dere skal reagere. Vi må ha en feeling med om vi burde få et svar som er nære null, eller et svar som er nære 1. Her, i dette tilfellet, har vi et svar som er nære null, og vi skjønner hvorfor. Ok, neste oppgave. Det var, hva er sannsynligheten for at et tilfeldig valgt rør ligger mellom 0,9 og 9,1? Det er en litt vanskelig oppgave. Og hvordan skal vi formulere den sannsynligheten der, matematisk? Det er P av hva for noe? Hva er det oppgaven spør etter?
Hvis vi bare ser på side 215 og ikke ser noe lenger, og ikke ser på svaret foreløpig, hva sannsynligheten for at lengden av et tilfeldig valgt rør ligger mellom 8,9 og 9,1? Sannsynligheten for at x ligger mellom är mindre eller lik 9,1 men samtidig större än 8,9. Det ska ligga där. Vad förväntar du dig av svar? Förväntar du dig ett svar som är väldigt nära 0? Eller sånn noenlunde 1, eller i hvert fall relativt stort. Stort, ja. For de fleste vil jo rigge på tyngdepunktet pluss minus halvbredden. Og her er vi akkurat pluss minus halvbredden. Så la oss finne den. Det har du helt rett i. Det har du helt rett i. Så la meg skrive sånn. Sånn skal det være. Nå er det en figur som ikke står her, så jeg vil at dere skal tegne nederst på side 215. Her har vi litt plass. Att med den krana. Skal ikke tegne en figur som ser slik ut. Sånn. Så det her 8,8, 8,9, 9, 9,1 og 9,2. Sånn. Så har vi x der, og f av x lik der. Tegn den figuren der nederst på side 215, att med krana. Er dere enige i at det arealet vi skal finne, er noen som kan fortelle meg ut fra grafen hvilket areal det er oppgaven å spørre om? Hvilket areal er det oppgaven å spørre om som tilsvarer figuren som vi har tegnet nedersatt med kranen? Hvilket areal? Og det arealet gjenspeiler en sannsynlighet. Tilsvarer den sannsynligheten som oppgave C spør om. X-en, verdien av X-en skal ligge mellom rørlengde 9,1 og 8,9. Og her er 9,1. Right? Og her er 8,9. Så dere er enige i at dette arealet her er det oppgaven å spørre om. For da ligger vi mellom 8,9 mellom 8,9 og 9,1. Kjøper dere den? Er dere enige
I at dette arealet her det samme som at x'en mindre eller lik 9,2 minus p av x mindre eller lik 8,9. Da ser vi litt på den. Ok. Der. Dere enige at hvis vi tar hele det arealet der, og helt ned, hele det dyret der, minus derifra, og ned, hva står vi an med da? Vi står igjen med det oransje arealet. Med andre ord, la oss gjøre det her en gang til. Dere enige i at det oransje arealet her, det det arealet der, og nedover, minus det arealet der, og nedover. Kjøper dere dem? Slik at hvis vi tar fra 9,1 og nedover, og så trekker vi fra det arealet her, lille arealet her nå, derifra, og nedover, da får vi nøyaktig det arealet de spør om. Enig? Så med andre ord. Det å finne et sånt intervall det samme som å ta den største verdien minus den minste. Så det her, arealet her, areal lik p av 9,1 minus p av Jeg har skrevet enda litt kort da, jeg burde egentlig hatt sett og sånne ting. X mindre eller lik 8,9. Ok. Men det jo en vanlig standardisering da. Test 1. Ulikheten rett vei? Ja. Ulikheten rett vei her? Ja, da trenger vi ikke å bekymre oss over det. Steg 2, som standardisering. Hva gjør vi det? Det lik. P av x 9,1. Minus p av x 8,9. Standardiserer vi den her først, og da flytter vi tyngdepunktet, som betyr trekker fram mye på begge sider, så skviser vi eller utvider, som betyr å dele på minus mye, minus mye. Delt på, sigma, sigma. Hva denne karen? Hva denne karen? My? Nia. Og denne? Fortsatt ni. Og hva halvbredden? 0,1. Og denne, nei, denne, og da får vi. P av z mindre enn eller lik. Hva blir det her når vi setter inn? Som blir
En, ja. Og når vi setter inn her, så har en liten skrivefeil, tror jeg, I kompaniet. Blir satt mindre eller lik 8,9 minus. Noen av de som tok feil her. Hva blir dette? Minus 1. Ja. Vi får et negativt argument her, gitt. Vi får et negativt argument. Vi får et negativt argument her, gitt. Hva gjør vi? Ok, vi bare skriver opp den karen her. For den jo I orden. Minus. Hva skal stå her? Inni den store parentesen. En minus, det positive. Ja, da blir det gitt. Og når vi løser opp parentesen, så får vi først den første. Og så blir det Minus 1. Pluss. To stykker av seg karen der. To ganger pi av z mindre eller like 1. Minus 1. Hva en grønne der da? Det jo I hvilken verden? Og med hvilken retning? Den riktige eller feile? Riktig. Med andre ord? Det tabell. Og det Gauss. Og tar vi Gauss av 1, 0, blank. Og det står jo her. 84, 13. Skal vi se her da, om vi får det til. 0,84, 13. Så kan dere ta inn I kalkisen. 2 ganger 84, 13. Minus 1. 0,68 cirka. To strekk foran, og to strekk bak. Så denne eneren her, denne eneren her nå, den stammer fra minusen, altså negativt argument. Det var den ene måten å få en ener på. Hva var den andre måten å få en ener på? At ulikheten feil veier, men det slapp vi her. Så det slapp vi her. Så vår ener her, den stammer bare fra negativt argument. Og vi slapp den andre komplikasjonen, heldigvis. Dette et rimelig svar, eller det ikke et fornuftig svar? Jeg trodde det var litt høyere. Men det hvert fall ikke, det hvert fall ikke null da. Hadde vi fått 2%, så hadde vi skjønt at noe var gale. For vi skjønner at mesteparten ligger innenfor her. Right? Vi skal gå så se sannsynligheten, finne sannsynligheten for at, at maskiner kutter rør som har en lengde på, som ligger mellom 9,1 og 8,9 meter. Når det har en forventet kutting på 9 med en halv bredde på 10 centimeter. Og det så mye, 10 centimeter. Å ligge innenfor det det arealet her, og det 68%.
Etter forelesningen I morgen, så kommer de til å være her sammen med dere og hjelpe dere med øving 6. Så denne forelesningen her legger jeg på YouTube I kveld, så dere kan se en gang til hvis dere vil.